Vos sos. Okay. Stay vegan. Stay weed. Stay weeding in the weekend. I say wanna, you say be wanna, wanna. When I say wanna, you say be wanna, wanna. Mats Vestlelia, som ofte blir kalt for Norges svar på Eminem. Og her hørte vi litt av låta Wannabe, som en av hans hits. Da. Og I går hadde han premiere på sin nye single, og låta House Parties Over Clubbing, og slår rett og slett et slag for den gode hjemmefesten framfor utelivet på nattklubb. Hva var det som fikk deg til å skrive den låta, altså den nye låta di, Mats? Fordi at det ikke lov med caps på utesteder, det nok provoserende i seg selv til at jeg ikke på et utsted. Jeg står jo her med caps nå. Ja, for altså, du har jo en veldig sånn kul svart caps. Yes, veldig kul. Kjøp på bensinstasjonen i Namsos. Jaha. Og hvis utestedvakten ikke synes den swag nok, så har ikke jeg noe der å gjøre i det hele tatt. Nei. Men har du noen å henge med da? Altså... Jeg har et par utstillingsdukker som jeg har leid fra Sverige. Ja, ok. Er det sant? Ja. Så det godt selskap det, altså. Men alle de andre vennene dine, er de på clubs? Eller ja, de på klubber, så jeg sitter veldig mye alene. Nå tvil lenger om at du, Mats Vestlelia, i ferd med å posisjonere deg som en av Norges fremste og mest spennende rappere. Tusen takk for det. Så, ja. Nei, vi spiller veldig mye, og det det som gjør at jeg kan leve av det her og ikke jobbe på Rema ved siden av. Ja, så for har du gjort det? Har du levd på Rema også? Nei, men jeg har jobbet som Securitas-vekter faktisk. Har du det, ja? Ja. Jeg fikk en del advarselbrev, så jeg tror det var på tide at musikken tok av, for jeg vet ikke hvor lenge jeg hadde vært der. Ja, gjorde du ikke jobben din? Er det sånn? Nei? Ja, men jeg var veldig glad i å surfe på nett og sånn da. Ja. Mye South Park på jobb, så det... Så. Men du har jo bygget opp en ganske sånn stor fanskare, og det sies også et ekstatisk konsertpublikum. Hvordan oppfører de seg? De oppfører seg slik vi oppfører oss på scenen, ganske energisk. Kler de seg ut og sånn, eller er de liksom... Nei. Nei, men noen kler av seg. Ja, gjør de det? Ja, vi har fått et par BH. Han kameramann som står ved siden av meg, han har fått en BH midt i ansiktet på Slottsfjell. Ja, så interessant. Ja, det var veldig interessant. Ja. Det var første gang så han kastet den på meg, og så kastet jeg den tilbake på han, og så bare kastet vi den tilbake i publikum, så det... Ja. Jeg vet ikke helt hvordan han reagerer på det. Men Mats, du har jo altså, du har en veldig sterk historie. Du vokste opp hos mormoren din, og jeg har lyst til at vi skal høre den historien. Men aller først så må vi høre låta di, House Parties Over Clubbing. Yes. Og det går altså kule varmt der, og jeg lurer litt på hvordan klarer du å holde diksjonen? Jo, jeg kan si at House Parties Over Clubbing, House Parties betyr egentlig på rommet til mormor da. Ja. Det er der jeg holder til. Er det det, ja? Ja, så det er ikke et helt hus, men jeg sitter veldig mye på det rommet og øver og drikker mye kaffe. Ja. Så da lærer man seg til å... Holde diksjonen. Ja. Jeg vet ikke hva diksjonen betyr, men diksjonen, det rask. Ja, altså når du klarer på en måte å holde bokstavene og orda da, uten å snøvle eller snuble i orda dine. Jeg må være flink på sånne ting. Jeg ikke har kontakter og hele reglene der, så må jeg liksom vise kvaliteter i stedet da. Ok, lever varene. Nå, Mats Vestlelia, mine damer og herrer, House Parties Over Clubbing. Skal! Veldig kul låt dette her, House Parties Over Clubbing, og Mats Vestlelia fra Hønefoss, som altså ofte blir kalt for Norges svar på Eminem. Jeg går for Norges svar på 50 Cent, sånn, hvis du ser armene. Ja, akkurat jeg ser tatueringen din der. Ja, jeg tenkte mer på bicepsen, at det nærmer seg liksom. Ja. Du, kanskje du i ferd med å bli drittlei og bli sammenlignet med sånne amerikanske rappestjerner, men det noe det vi ofte driver med. Ja. Vi sa før vi hørte låta di her at du formidler mye av din egen historie gjennom musikken du lager. Kan ikke du fortelle om oppveksten din, Mats? Jo, jeg er jo vokst opp i fosterhjem, men vært veldig heldig der, og at fosterhjemmet hos mormor. Så jeg ble hentet når jeg var 7 år fra den gården jeg bodde på, med mamma og stefar, som begge dessverre på den tiden sleit med rus. Og ja, for å si det mildt, så har vel egentlig mormor bare reddet meg sånn sett. Så hallo mormor, jeg vet du hører på nå. Hvor så sitter i stua med nye katten sin som heter Elvis. Og hva heter mormor da? Mormor heter Reidun. Så jeg vokste opp der, og hun ga meg det rommet som jeg nå bor på. Og det rommet har jeg skapt en karriere ut av, så hun kan egentlig ta all ære for det også. Absolutt. Det sånn, jeg kjenner at jeg blir litt rørt av historien din her. Men nå mamma rusfri og jobber med
med folk som sliter med rus selv og har fått lappen og egen leilighet og hele pakka, så så jeg veldig glad på den måten, ass. Det tok 25 år, men nå nå dreper det, ass. Nå nå går det bra. Fantastisk. Ja. Ja. Men det har vært tøffe år, Mats. Det har vært en del tøffe år, ja. Ja. Det har det. Ja. Mm. Når var det verst? Nei, det går alltid berg- og dalbaner, da. Nå har vært innom 11 eller 12 rusklinikker, så det er liksom går veldig berg- og dalbane. Mm. Hva sa du til vennene dine, da? Nei, de vet alt, ass. Det har vært veldig kjipt hvis du skulle være 25 år med drama og seriøsitet, så det er mye humor i det. Mm. Altså, jeg og mamma selv kan jo sitte nå og le av den dagen hun var så rusa at hun pyntet juletreet midt på sommeren og trodde det var julaften, liksom, og sånne ting. Det er jeg veldig glad for at vi kan, at det ikke er sånn, nei, we don't talk about it. Men mormor ble din trygge havn. Yep. Reidun er ei bra dame. Det er det, vet du. Det er veldig godt å høre historien din. Mats Veslelia, vi har ordentlig trua på deg. Ønsker deg ordentlig lykke til med den nye låta di. Og ønskeplata til Reidun skulle vi veldig gjerne høre. Vet du hva slags Det må være Elvis. Ja, det må være Elvis, ja. Ja, det må være noe Elvis. Katten hennes heter Elvis, og der har vi noe Elvis her, ja. Ja, nå vet du, nå skal Reidun få lov til å høre Elvis. Den synes jeg passer veldig bra. Den heter Always on my mind. Here you go. Ja, før jeg dro for Rønfoss, så bare satte han på P1, så satte han sånn her. Du må ikke høre på fra nå, jeg ikke der, men en time bare, ja, men jeg bare lar det stoppe. Ja, hun er så kul fordi hun har begynt med rullator, ikke sant? Ja. Ja. Men de liker jo ikke å anerkjenne at de er gamle. Nei. Så hun bruker rullator til byen, men så setter han fra seg skaven like til byen.